Hvordan vil du oppsummere kampen i dag? Vi får en god start. Vi lykkes godt med strategien, og vi leder 2-0 til pause. Det er fullt fortjent, vet jeg ikke helt, men vi er i hvert fall veldig gode i andre gang, og da vi tør å spille fotball, vi tør å angripe, og vi tør å angripe mange folk. Og det tror jeg er det som avgjør at vi vinner kampen i dag. Glimt er litt sårbar der bak, og det fikk vi jo bli utnyttet litt i dag. Dere mener at dere har løst koden med å knekke Glimt? Nei, det ser jeg ikke, men for oss er det viktig å tørre angripe. Vi er et spillende lag, og vi er ikke like gode når vi skal ligge bakpå og forsvare oss og la de andre spille fotball. Vi må delta i kampene vi også, og da, det er ofte da vi er best. Så. Vi hadde god tro før kampen, så Glimt er som sagt et spillende lag, og da blir det fotballkamp. Og det ble det i dag, og vi var bedre enn de i dag.